alle sammen! Ja, nå har jeg møtt en utrolig spennende dame. Hun heter Jana, og jeg heter jo June, så vi har nesten det samme navnet. Men vi kom ikke fra samme land. Hun kommer fra Praha og har tatt butikken sin med opp til syfestivalen for å vise noen både stoffer og fine ting hun har. Det som jeg synes er spennende, det er at hun jobber med longarm-maskin. Og hun har faktisk tatt med en bok som jeg får. Og vi skal nå... Ja, der er boken. Og den boken, den er for nybegynnere når det gjelder å frihåndskvilte. Så Jana, hun kommer til å vise litt grann nå. Så jeg tar ifra selfie mode til sånn at vi kan filme når hun tegner. Så får vi en liten leksjon på hva man skal tenke på når man frihåndskvilter. Så nå tar jeg litt fra selfie mode, og så får dere følge med. Skal vi se... Yes. Så Jana. Mm. I show you a little. So it is your workplace. It is meter. First is meter two. See, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. First is so and so. This is wichtig. And you mate. So did you did you watch what I had been doing? And now you're teaching me how to do it correctly. Yeah, perfect. Oh good. I'm really happy. Yes. First out, first so. This is this. Yes. This and this. And so, then it's perfect. And why is this a good way to do it? Is it so you can move around in the quilt? It's light. It's light. Yeah, it's easier. Easy. Yeah. Easy. Altså det Jana sier, det at hun tittet på meg når jeg lagde en liten quilt borte på scenen. Og så får jeg nå vist hvordan man skal gjøre det. Og i boken hennes, skal vi se om vi kan komme inn. Ja, her ser vi. Grønt. Det er den. Disse variasjoner fra grønt. Og der finnes det mange variasjoner på hvordan man kan gjøre dette. Jeg tror jeg blir veldig, veldig glad for denne boken her. Det er jo helt fantastisk. I think I will be very happy for your book and it will be a lot of help for me. Yeah, so thank you, thank you very, very much. Bye-bye. Okay. Oh, and we are still alive, so you... Ja, fordi jeg har nå fått boken, og så for at jeg skulle komme godt i gang, så har jeg fått en fin liten jelly roll her med masse deilige farger. Så det blir spennende. Nå gleder jeg meg til å komme hjem og komme i gang med dette. Og hvis du har lyst, så kommer det nok et par livesendelser videre. Men inntil vi ses igjen, så får du ha det riktig, riktig godt. Hei, hei!